Flytoget ønsker velkommen til Tromsø og Langnes lufthavn. Av sikkerhetsårsaker ber vi deg bli sittende med sikkerhetsbeltet fastspent og stoler og bord i loddrett posisjon samt midtgang og nødutgang fri for håndbagasje. Og dette gjelder til skiltene sikkerhetsbeltet er slukket og flyet har parkert. Vi ber deg åpne bagasjen og forsiktig, og før du forlater oss, pass på at du har fått med deg alle personlige eiendeler.